du her nede, nede, nede? Og hva skal du her nede, tra-la-la-la-la-la? Ut og søke tjeneste, tjeneste, tjeneste. Ut og søke tjeneste, tra-la-la-la-la-la. Hvor mye skal du ha for måneden, måneden, måneden? Hvor mye skal du ha for måneden, tra-la-la-la-la-la? Svart du er, og fy så stygg og svart du er, tra-la-la-la-la-la.